Sì, già! Alle sammen som har på seg sminke, klokke, armbånd, ørepynt, alt sånt, det må av. Så det kan jo ta av dere som sitter og venter. For det skal ikke være med. Men vi gleder oss. Ja. Stadion maki. Fyre inn og blokk. En gang til. Begge veier. Høyre og venstre. Tumbi. Vente. Si. Kjøp. Eller lägga något.